Du, jeg har veldig store forventninger, og jeg tror det blir veldig bra. Vet du hvor mange hestekrefter er i den? Jeg har lest ca. 400. Rekkevidden på bilen er vel rundt 500 km. Det er vel ingen ladebegrensning på den, tror jeg, men det er vel 50 kW eller noe sånt. Veldig spennende at det kommer flere nye elbiler i den sjangeren, og vi er på jakt etter kanskje en litt mer SUV-aktig. Dette blir familiens bil nummer én. Jeg håper jo jeg får den i oktober 2018.